for mange så det trist å legge opp, men jeg følte egentlig bare sånn at det var en sånn her en tung sekk jeg hadde hatt på ryggen som jeg bare kunne slippe på en måte, og nå kunne jeg fokusere 100% på det jeg drev med, eller det som jeg hadde lyst til å drive med. Selv om det var jo, nå når jeg ser tilbake på nå, så tenker jeg at det var et ganske sånn risky move, liksom. For det var på den tiden hvor jeg tjente absolutt ingenting på YouTube. Konkurranseklatre-greiene tjente jeg nesten aldri noe på. Det var bare nok til å reise og sånne type ting. Men jeg klarte å spare opp litt penger opp gjennom tiden, og alt det satset jeg på Oslo Klatresenter. Så jeg gikk inn som aksjonær der. Så jeg hadde liksom ingen trygge bein å stå på. Jeg har absolutt ingen utdannelse. Så jeg visste liksom at okay, konsekvensen av at dette feiler er at jeg må dra og få jobb på Kiwi. Som jeg egentlig aldri har vært veldig redd for. Jeg har alltid tenkt at okay, du må bare gjøre det beste ut av det nå, og så løser det seg senere. Og det å ikke ha en backup-plan som er helt stritt imot det Olympiatoppen for eksempel oppfordrer til, de mener at du presterer bedre hvis du har en backup-plan, for da kan du slappe litt mer av. Men så jeg tror folk er veldig forskjellige. Min personlighet så passer ikke det i det hele tatt. Jeg kan ikke ha noe backup-plan, for da slapper jeg av, og det er ikke bra for meg. Superinteressant, altså det der med å faktisk ikke, ja, det der kan jeg kjenne meg litt igjen i selv også, det der med å, men jeg kan se for meg for din del, bare sånn, vi kan jo gå litt inn i økonomien til en profesjonell, skal vi si, klatremiljø da, for en profesjonell i klatremiljø. Og det der med at du ikke, det er også sånn, sikkert sånn idrettsutøvere, spesielt altså fotballspillere, alle liksom, som er talenter i tenårene, og så hører de, du må ta utdannelse, liksom, bare ha den backup, og det er jo egentlig generelt sett, sånn, helt generelt, så er det jo et godt råd, altså folk Absolutt. Vil jo bare på en måte, liksom, at hvis det her feiler, noe du sannsynligvis gjør, fordi du, det er liksom, når få fotballspillere får det til, da, så har du i hvert fall den muligheten her, da. Men samtidig også, så er det jo spennende på at når du da gjør det til klatrelivet ditt, så vet du hele tiden sånn, her må jeg levere 100%, og den dagen er over, så må jeg finne noe annet å leve 100% av, da. Så det er på en måte trøkk der hele tiden, da. Ja, det er det. Altså, når jeg startet å klatre, så var det jo ingen profesjonelle klatrer i Norge. Så jeg visste jo ikke engang at det var mulig å leve av det. Jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle bli så god som jeg kunne bli, og så fikk jeg tjene litt penger på siden. Altså, du har jo forskjellige jobber du kan gjøre i forbindelse med klatring. Altså, du kan være trener, du kan være ruteskruer, sånne type ting, instruktør. Holde foredrag, jeg tenkte at ja, det løser seg. Jeg fikk liksom Olympiatoppstipend, utviklingsstipend for de, og så fikk jeg stipend for Norges Klatreforbund, det utgjorde vel kanskje 80 000 i året, og som altså 14-15-16-åringen, og jeg fikk litt små penger av sponsorer også, sånn type 10 000 for forskjellig. Men jeg følte meg rikere på den tiden. Jeg er student, og jeg hadde under råd til flybilletter, hotell, og ja, kunne kjøpe meg mat, og det var liksom, ja, jeg var fornøyd med det, liksom.